Rette. NRK P2. Artisten Aurora Aksnes har en bråte fans verden over og har blitt en yndling på amerikanske TV-show. Etter at debutalbumet ble sluppet våren 2016, har 21-åringen fra Os utenfor Bergen konstant vært på reisefot. Nå er hun hjemme, og Ellen Foss Sørensen har møtt henne. Det helt magisk hva som skjer i drømmer av og til, og hvordan en følelse kan være veldig sterk i en drøm. Og så plutselig forsvinner den, og så er du en helt annen person igjen når du våkner i den ekte verden. Og jeg synes det er veldig, veldig spennende. Det er masse fine bilder som kommer frem i drømmer. Og det er en sånn annen del av hjernen min, som jeg er veldig glad i. Den ubevisste delen. Eller underbevisste delen er det vel. Så jeg er veldig glad i å høre etter hva den sier. Drømmer du i farger noen gang? Ja, gjør det. Veldig sterke farger. Av og til så har jeg drømt at skjørtet mitt har tatt fyr. Da går jeg går alltid i skjørt, jeg har ikke en bukse. Jeg er ikke sånn dongeribukse. Men da tar jeg kanskje på meg noe som ikke er så brannfarlig. Kanskje noe i ull. Jeg føler det er en sånn advarsel. Men er du sånn som alltid klarer å huske drømmene dine? Ja. Og så våkner jeg midt på natten. Og så morgenen, selvfølgelig. Og så pleier jeg å skrive drømmene ned. Med en gang. Føler det hjelper litt på kreativiteten. Det er jo et eller annet som skjer inni hodet. Ja, bruker du det ofte i sangene dine? Ja, humøret for eksempel, og stemningen. Men klarer du å lage musikk nå når du er så mye på farten? Ja, jeg lagde musikk i dag tidlig, for eksempel. Og så har jeg et lite piano på mobilen min. Så nei, jeg lager musikk hele tiden. Og tenker på tekster hele tiden. Det er veldig deilig. Det er bare sånn det er. Så det er egentlig bare dette her. Det er veldig... Det er det mest inspirerende piano som finnes. Men så er det veldig deilig å ha noe. Så jeg må finne et eller annet lite instrument jeg kan ha med. Jeg har tenkt på ukulele, men jeg er ikke så glad i lyden. Så jeg må finne et eller annet reiseinstrument som jeg kan. Jeg har tenkt på sånn xylofon, om det kan være noe. Men jeg må finne et veldig snart. Men du begynte å skrive låter veldig tidlig. Ja. Og tenkte du den gang at noen gang skulle få høre dem? Nei, jeg tenkte ikke det. Jeg skrev aldri ned ting. Det var aldri en sånn behov for å huske noe av de. Det var egentlig bare sånn å synge, og så lage sangen på en måte imens jeg sang. Og bare den fine følelsen av å være inni en sang. Og kjenne på at dette var deilig, for det er gøy å synge, bare sånn for seg selv. Beroligende. Og så er det fint. Men det er veldig rart, jeg hadde aldri noen drøm om, og det er jo derfor jeg har slitt litt med alt det som har skjedd, for jeg har aldri drømt om det. Og så hører jeg hvor heldig jeg er. Men nå vet jeg at jeg er heldig. Men det var vanskelig å se det i begynnelsen, fordi at det var på en måte ikke noe jeg hadde tenkt skulle skje. Jeg hadde ikke så lyst heller å bli artist i begynnelsen. Men nå er jeg veldig glad for det. Men de melodiene du har på debutplata di, har du skrevet dem når du var veldig ung? Ja, mange av de. Og melodier er jo noe av det letteste å lage, synes jeg. Jeg har så masse melodier i hodet hele tiden. Klarer du å huske dem da? Med en gang jeg har lagt til ord, så husker jeg alt i hodet. Og så går jeg alltid rundt med sånn opptaker. Men jeg hører aldri på opptakene. Jeg har 4000 opptak som jeg aldri kommer til å høre på. Men det er en trygghet å vite at de er der. Men gjerne husker det som er viktig og det som er bra. Hvis jeg har glemt noe, så tenker jeg at det var det sikkert ikke verdt å huske. Aurora
Aurora Aksnes trollbinder de rundt seg med sin væremåte, nydelige sanger og sceneopptredener. Venninnene hennes sier hun magisk. Den veldig fint. Det veldig fint. Ja. Jeg veldig glad i magiske ting. I had a dream I was 7, climbing my way in a tree. I saw a piece of heaven waiting impatient for me. Hun møter meg denne desemberdagen, nesten uten sminke, kledd i grønt tyllskjørt og en grønn topp. Jeg liker å gå dette nesten hele desember, fordi at jeg ser ut som et juletre. Jeg liker å kle meg sånn som jeg har lyst å føle meg inni og utenpå. Så blir det en sånn balanse i systemet, og det liker jeg veldig godt. I was painting a picture. The picture was a painting of you, and for a moment I thought you were here, but then again it wasn't true. De siste par årene har Aurora konstant vært på reise. I 2016 hadde hun over 200 konserter verden rundt. Så 2017 skulle være et hvileår. Og når jeg så på kalenderen min, for alt er jo ganske planlagt, jeg vet alt jeg skal hele året. Jeg kan se alt jeg skal gjøre helt til begynnelsen av året. Og da husker jeg tenkte at dette her er et friår, der jeg nesten ikke skal gjøre noen ting, og få tenkt mye og vært mye menneske, og bare gjøre litt det jeg har lyst, bare har lyst til akkurat nå. Men så har jeg reist mye. Når jeg tenker tilbake på det nå, så har det har ikke vært et friår i det hele tatt. Vi har kanskje hatt 100 opptredener, festivaler. Vi har vært i Brasil og Australia og Asia og Amerika eller Nord-Amerika. Det er bare Afrika nå vi ikke har vært i. Skal du dit da? Jeg har veldig lyst. Og jeg vet det er noen der som venter på oss, venter på meg. Så jeg har lyst til å reise så mye jeg kan til steder, i alle fall en gang, fordi at det betyr så mye for meg å møte mennesker som mennesker, og ikke som tall. Men hvordan preger det deg dette her å være så mye på reise? Det gjør at når jeg er stille, så merker jeg det ekstra mye. Man blir mye mer bevisst på når man ikke skal reise, når man er vant til å reise, og være på et nytt sted. Og det er rart, av og til er det veldig rart når jeg våkner i samme seng, sånn veldig mange dager på rad. Da føles det av og til veldig fint, for at du føler deg veldig trygg, og så har det et sted som er blitt veldig hjemme. Men så er det også noe som gjør det veldig rastløs, at du vil reise igjen. Og så er jeg veldig redd for å bli sånn som savner å reise når jeg er hjemme, og så savner jeg hjemme når jeg reiser. Men nå klarer jeg å sette pris på begge ting, som jeg håper jeg kommer alltid til å gjøre. Men hvordan unngår du å bli ensom da, når du tilbringer så mange timer på hotellrommet alene? Godt spørsmål. Og det er veldig rart. Det er ofte når jeg er på tur, det er da jeg er minst ensom. For vi er jo veldig sammensveiset, vi som reiser. Bandet og lyd- og lystekninger og tormanager. Og alle er veldig gode venner, og vi spiser middag i lag nesten hver dag, og frokost i lag, og så jobber vi i lag. Og så øver vi i lag, og så går vi ut og feirer i lag. Så er vi syke i lag. Vi er jo i lag om nesten alt. Og så er det veldig, veldig gode folk jeg har med meg. Folk som setter veldig pris på det de er med på, som betyr mye for meg. Og så prøver jeg også godt jeg kan å vise at jeg setter pris på de, for det gjør jeg veldig. Og så elsker jeg når jeg er alene. Nå puster jeg, og så gjør jeg litt yoga. Bare den fysiske delen. Strekke ut på kroppen litt. Og så liker jeg å bare tenke på ting. Det er vel sånne rare ting jeg tenker på, men det er så deilig. Filosofere litt. Du sier rare ting, hva? Nei, det er ofte ting som ikke har noe med noe å gjøre, som jeg tenker sånn. Hva var det jeg tenkte en gang på? Jo, jeg hadde vært og spist oliven.
Og når jeg kom hjem på hotellet, så jeg tenkte sånn, for alle liker jo oliven veldig godt. I hvert fall alle de jeg kjenner. Og så legger vi olivenstenene, så blir det sånn svært rot, og så ser det ut som at det mer oliven enn det var. Jeg brenner at stenene gjør så mye ut av seg. Og så jeg tenkte på om alle hadde hatt en person i hver gjeng som kunne ta olivenstenene inn i munnen, og så få en oliven ut, så hadde det gått rundt hele tiden. Da hadde man aldri blitt tom for oliven. Og hvor bra det hadde vært om det hadde gått an. For eksempel, så tenkte jeg lenge på det. Og så tenkte jeg, hvem er det jeg kjenner som mest sannsynlig kunne få til det? Og sånn gikk det videre. Og sånne ting tenker jeg på. Og det er deilig. Har du behov også for å være en del alene? Ja, veldig. Det er da jeg lader batteriene mine. Og så bruker jeg alt jeg har når jeg opptrer og er med folk, generelt egentlig. Man er jo ikke ensom når man vet man har alternativer å møte folk. Det er jo når man innser at man ikke har noe alternativ, da blir man ensom. Og det har jeg følt på, hvis jeg finner meg selv helt alene. Men jeg er ikke redd for å være ensom. Jeg synes det er ganske sånn deilig å få føle litt på det. Og hvordan verden er da. Hva betyr familien for deg? Veldig mye. Og familie er på en måte så mye i disse dager. Det er ikke bare mamma, pappa og søstrene mine. Det er også egentlig de jeg reiser med. Alle som jeg på en måte vil så godt at jeg kunne offret meg selv. Det er på en måte folk jeg tenker er familie. Du vil så mye at de skal ha det bra og være lykkelige. Men det er nesten alt du tenker på. Og søstrene dine har du med deg på turné innimellom også? Ikke like mye som skulle. Men det er veldig gøy, og så vet jeg at de synes det er veldig gøy å få være med av og til, og reise, og spesielt hvis det er litt gøy plass, så liker jeg å ha de med. Og så er det jo sånn at hun ene gjør jo sånn sminke og sånn, og så ofte på TV og på musikkvideoer og sånn, så må man ha på masse sminke. Eller sånn pudder og sånn, for ellers så glinser du, så er du helt rød. Ja. I alle fall, jeg rødmer veldig mye. Når jeg blir stresset, jeg rødmer veldig mye. Og hvis du ser nærmt på TV, så kan du se at ørene mine er røde. Og halsen. Hvis jeg blir stresset da. Så hun er jo med, hvis jeg har TV-show og sånn. Til og med i USA. Broken mornings, broken nights, and broken days in between. Open ground, the sky is open, makes an open scene. Just like in fiction, in every addiction, or fantasies taking over, awake me. I've been looking for the conqueror, but you don't seem to come my way. I've been looking for the only one, but you don't seem to come my way. Men hva er det beste for deg, dette her å stå på en scene? I begynnelsen så likte det jo ikke, fordi at jeg var veldig bevisst på at det var jeg som sto på en scene. Men nå er ikke det noe, nå elsker jeg å være på en scene, fordi at jeg føler ikke at jeg er på en scene. Jeg føler bare det er på en måte musikken min som er på en scene. Og jeg er bare en person som musikken går gjennom. Og så, jeg tenker mer på situasjonen jeg er i, at disse folkene er her i lag, plutselig ukjente folk som ikke kjenner hverandre. Plutselig har de kommet et sted i lag, og så hører de, og så gråter de sammen og danser sammen. Så blir jeg veldig sånn rørt på å se på nært hold hva musikk gjør for mennesker da. Og så blir jeg veldig stolt av å være med på det. Så det er en veldig sånn fin påminnelse. Men har du dager hvor du egentlig ikke har så lyst til å møte publikum? Ja, jeg har det. Hva gjør du da? Det er vanskelig, for jeg er veldig streng med å avlyse show. Det gjør jeg ikke med mindre jeg er på sykehus. Eller hvis jeg har mistet stemmen helt, og at det er farlig å synge. Men da må jeg få beskjed av legen først, før jeg gidder å avlyse, for det er så vondt å avlyse. Men det er veldig mange dager jeg ikke føler for å gå på scenen, og bli sett, eller å snakke til folk, eller å danse. Hvis jeg har lyst til å gråte.
da er det spesielt noen låter som er veldig vanskelig å gjøre. Der jeg tenker sånn, hvordan skal jeg gjøre dette om ikke det er ekte? Men da begynner jeg kanskje med de triste sangene. Så får jeg ut litt sånn sorg, og så får jeg jo et eller annet av publikum. Det er jo derfor man kan opptre gang på gang. Det er derfor det er mulig, fordi at det er nye mennesker hver kveld. Det er viktig for meg, det er en dans når jeg opptrer. Det er ikke bare meg som gir til publikum, det er de som gir til meg også. Ja, det er en eller annen energi man får. Og da blir man i humør likevel. Så du kan føle deg litt bedre når du går av scenen likevel? Ja, absolutt. Og fortsatt sliten. Man kan, ofte de konsertene det har gått best, så jeg blir veldig tom etterpå. Men på hvilken måte vil du si at du har endret deg da, etter denne voldsomme, jeg må si voldsomme suksessen du har? Jeg har ikke endret meg så mye. Jeg er ganske lik. Bortsett fra at jeg har blitt både litt eldre og litt mer barnslig på samme tid. Og så er jeg blitt enda mer tilkoblet til meg selv. Fordi at jeg har fått veldig roen i at ingenting kommer til å skje med meg, inni meg selv, så lenge jeg tar vare på barnet inni meg. Og det gjør jeg så godt jeg kan, hele tiden. For det er det viktigste jeg har, tror jeg. Og så lenge jeg gjør det, så går jeg veldig... Ja, nå fikk jeg sånn varme i kroppen når jeg sa det til barnet inni meg, at jeg skal ta vare på den. For det gjør meg veldig lykkelig, og det gir meg veldig drivkraft. Og så har jeg lyst til å si til alle at alle må gjøre det. Ting blir veldig fint når man har en sånn nysgjerrighet i livet. Selvfølgelig så har jeg fått litt mer mening i det å bli kjent. For det så jeg ikke mening i før. Det likte jeg ikke før. Og så tenkte jeg at hvorfor skal jeg gjøre dette mot meg selv? Er det verdt det? Og all denne jobbingen og ikke kunne være alene. Men så nå har jeg funnet, og det hendte i år faktisk, at jeg fant den ekte grunnen. Litt større bilde på hvorfor jeg skal fortsette med det jeg gjør. Ja, hva var grunnen da? Ja, litt sånn at det handler bare om å få sagt noe. Og at jeg må huske på en måte når ting er veldig vanskelig. På en måte at det ikke bare er musikk som gjør noe med de som trenger meg der ute da. Eller er glad i meg, eller hører på meg. Det er ikke bare musikken, det er på en måte hele verden som jeg har laget med de, som er et veldig sånn fint sted, tror jeg, å være. Der alt er greit. Og så har jeg veldig mye på hjertet, mye mer enn noen gang, så har jeg funnet en grunn på hvorfor jeg skal være glad for at jeg kan bli hørt. At jeg skal bruke den sjansen så godt jeg kan, med å si bra ting. World is covered by our trails, scars we cover up with pain. Watch them preach in sour lies. I would rather see this world through the eyes of a child. Through the eyes of a child. Hvem var du som barn? Jeg begynte veldig tidlig å bli veldig glad i å være alene. Være for meg selv. Og så hadde jeg venner, men jeg husker at det ble et problem veldig fort at jeg aldri var med. Eller at jeg alltid var hjemme. Ja. Og det var sånn, nei, kanskje jeg hadde viktige ting for meg selv. For jeg hadde mange fantasivenner som jeg synes var veldig, veldig gøy å være med. Og så var jeg var ganske rolig, tankefull som et barn. Men også veldig sånn, hva heter det da? Når du tar litt for mange sjanser. Var veldig sånn, hoppet ned fra trær og brakk bein og fikk skrubbsår og klastret opp på taket og akrobatisk. Ja. Overalt. Hadde mye inni kroppen. Jeg elsket å skape ting. Tegne og skrive historier for eksempel. Og så var jeg veldig følsom. Det er jo det mange barn som er. I would rather feel this world through the skin of a child. Through the skin of a child.
Ja, lar du deg lett styre av følelser? Ja, mest av alt. Jeg er ikke realist i det hele tatt. Så det er ingenting i meg som kan si til meg selv at du vet jo at dette her er ikke det beste. Det er ingenting som sier det. Men jeg har folk som sier det av og til. Og det er bra. Så jeg har flinke folk rundt meg som jeg kan høre på. Men jeg er en drømmer. Mest av alt. Album som du har gitt ut heter jo All My Demons Greeting Me As A Friend. Ja. Hvem er alle disse demonene? Jeg tror det er mange som ikke helt vet det. Om seg selv heller. Og hvorfor akkurat dette er vanskelig. Hvorfor er man redd for akkurat det? Er det traumer fra vi var små? Eller er det ting vi har? For vi tar jo ting veldig under huden. Mye mer enn det vi vet. Og mye mer enn det verden vet. Og det er vanskelig å være menneske og vokse opp og være... Det er så mange ting som på en måte samler seg. Og så er jo de fleste av oss veldig dårlige å snakke om ting. Og da blir bare demonene, eller disse mørke plassene på en måte større og vondere, fordi at det blir på en måte en sånn frykt i tillegg på at det er vondt. For at vi orker ikke å bry noen med at vi har det vondt. Og det er også viktig med å ha familie. Elsker oss uansett hva det er som er mørkt i oss. Og så har jeg bare for meg sånn å leve hele livet uten å godta at disse demonene eller skyggene er en del av livet. Å gå et helt liv og late som de ikke finnes, og la de på en måte spise det litt opp. Og så ser jeg for meg at jeg lå på dødssengen min, og så ser jeg for meg at alle demonene stod rundt meg, men at de da sa sånn farvel, og tok av seg hattene og bukket. At det var et veldig fint møte. Siste møte med alt som har vært vondt. Og så fikk du sagt farvel, og så fikk du også sagt takk. Fordi at de har vært med å forme deg sånn som du har blitt, og lært deg ting. Og så jeg tenkte at det var en veldig fin måte å slutte livet på. Og møte alle demonene sine som venner. Sånn siste sånn indre fred, før man sier skikkelig farvel til alt annet også. Men så håper jeg jo at man kan gjøre det før man dør. Så kan man leve et liv der man har godtatt ting. Og godtatt at det kommer til å skje mye mer, som kanskje er vondere. For ofte så har man det vondt, og så skjer det plutselig noe vondt, og så visste man at det før, det var egentlig lykke. Men man visste ikke det da. Og det er sånn jeg har tenkt på mye, at jeg har lyst til å innse det så fort som mulig. Har du det bra nå? Ja, veldig. Veldig. Og jeg er veldig sånn komfortabel med alle følelsene jeg har. Jeg elsker alle følelsene jeg har. Og så er jeg veldig sånn, nei, jeg vet ikke, det er sånn ro. Hvis jeg er trist, så kan jeg gråte, så kan jeg ha det vondt, ha en klump i brystet. Og så kan jeg tenke at men dette er helt greit. Da er du litt trist i dag. Da skal du få lov til å bare være snill med deg selv, og hvile, og bare godta at dette er akkurat sånn det er i dag. Så er det kanskje annerledes i morgen. Eller om et halvt år. Og det er jo helt greit. Det høres veldig fint ut når du klarer å takle det på den måten. Det er veldig fint, og det blir alt mye lettere. Det har jeg merket at det har hjulpet meg veldig mye. Å bare si det til seg selv, sånn høyt. Det er veldig viktig at man sier det høyt. For da får jeg en sånn, ok, det er greit. Og så går ikke følelsen vekk, men han blir litt mildere. Det blir en slags sånn trygg, ja, og godta det. Akkurat som at den følelsen blir en slags venn da. Fordi at denne får jo frem, det er en del av deg. Og en del av det å være menneske. Og uten det så hadde vi, hvem vet hvordan vi hadde vært. Vi hadde ikke hatt empati om ikke vi hadde hatt det. Og da blir det veldig fint, altså. When I am down, I lay my hands upon his ground. For the 1000th time I call him in, his earth is mine. Before I make the offering, remember all the faces that I've seen. Now all the marks have settled on my skin from all the different places that I've been, that
Er du I gang med en ny plate nå? Ja. Jeg har skrevet sanger veldig lenge nå. Og så har jeg nå funnet ut hvilken låter som skal være på albumet. Og så har jeg funnet ut hva som kanskje kan være singler. Og jeg har basert på en måte alle låtene. Det et veldig stort tema, men også små temaer. Sang for sang. Men så det også et stort tema I platen, som veldig viktig for meg. Hva det? Det får vi se. Det ingen som vet det ennå, ikke engang manageren min. Jeg har akkurat nesten begynt å si hva platen heter. Det har jeg visst et år nå. Og jeg har en sang som deler platetittelen. Som på en måte oppsummerer det hele litt. Så jeg gleder meg. Jeg gleder meg veldig mye til å bare begynne. Jeg skal reise ned til Frankrike, til et vakkert hus som ute på landet, med noen folk. Så skal vi lage hele platen der. Så vi reiser hele januar, så skal jeg fullføre hele platen. Når kommer den? Ikke før I april, tror jeg. Nei, jeg gleder meg veldig. Jeg har en helt annen... Jeg har blitt kjent med meg selv veldig. På hva jeg vil, og hvordan jeg skal få til ting. Fordi jeg produserer mye selv. Og jeg veldig glad for at jeg har folk som kan hjelpe meg å få frem min visjon, som veldig sterk denne gangen. Men jeg tror vi kommer til å lage noe veldig fint. Så du føler ikke noe press? Nei. Nei, fordi det som skjer jo bare. Og hvis jeg gjør det jeg kan, så det jo ingenting mer jeg kan gjøre da. Og hvis jeg ikke rekker det tide, da har vi det vi har da. Og så må man bare, så fort man kan, prøve å fortsette. For man kan ikke, stress gjør ikke noe bra. Du blir ikke effektiv av det. Det blir du bare saktere av. Ting blir bare verre. Så jeg holder veldig I roen. Og så det bare å fokusere på, dette bare et album av mange nå. Og så må det jo bli selvfølgelig det beste albumet noensinne som finnes. Man må jo sikte. Det må bli fantastisk, det må bli nydelig. Ellers så gir jeg det ikke ut. Så det det verste som kan skje da, at jeg forsinker det. Men du vet alle hvorfor. Go row the boat to safer grounds, but don't you know we're stronger now? My heart still beats and my skin still feels, my lungs still breathe, my mind still feels, but we're running out of time. All the echoes in my mind cry, there's blood on your lies, the sky's up and wide, there is nowhere for you to hide, the hunter's moon is shining. I'm running with the wolves tonight, I'm running with the wolves, I'm running with the wolves tonight, I'm running with the wolves, I'm running with the trick or treat, what would it be? I walk alone, I'm everything my ears can hear and my mouth can speak, my spirit talks, I know my soul believes, but we're running out of time. All the echoes in my mind cry, there's blood on your lies, the sky's up and wide, there is nowhere for you to hide, the hunter's moon is shining. I'm running with the wolves tonight, I'm running with the wolves, I'm running with the wolves tonight, I'm running with the wolves, I'm running with the wolves tonight, I'm running with the wolves, I'm running with the wolves tonight, I'm running with the wolves. And cast the child and hush again, we dream in nights and seasons, a million voices, silent dreams, what hope is left so incomplete. I'm running with the I'm running with the wolves, I'm running with the Running with the Wolves avsluttet møtet med Aurora Aksnes. Reporter var Ellen Foss Sørensen. Etter Dagsnytt hører du Jul i P2 her på kanalen.